Hvis det som och är ute, hvis det bara kommer in, och vi kommer äntligen se att det kommer längre fram. Så fast som kommer så att ni inte, ja, till vi det går att komma sin svett. Men ja, vi får spela börja. Och allt vi får börja vi Herre och hjärta. Så inte så kommer det upp att god på ett sådana. Vill du välkomna rösta dig kom? Kommer vi äntligen fram. Herre av hjärsta du kärur med röst. Klättur min styrke och berga så stärsk. Du är min herre in hal och vaje. Kvar är som du god, kvar är en klättur som du. Herre av hjärsta du kärur med röst. Klättur min styrke och berga så stärsk. Du är min herre in hal och vaje. Kvar är som du god, kvar är en klättur som du. Ingen kan mätas vid te. Ingen kan mätas vid te. Du är svärdur och en ur höjla vår ärst. Hina mat och ett du ärst. Min herre och god. Ingen kan mätas vid te. Kom, ropa till god och tillbe. Kom, hjärtat och hjälp till frälsaren. Kom, så som du är så tillbe. Kom, så som du är framför god. Kom, kom, ropa till god och tillbe. Kom, hjärtat och hjälp till frälsaren. Kom, så som du är så tillbe. Kom, så som du är framför god. Kom. För en tunga i åtta skall att du är god. Ända bort jag skall kors knä. Och du sänder en man som skav till dig. Och i välja te och i det. För en tunga i åtta skall att du är god. Ända bort jag skall kors knä. Och du sänder en man som skav till dig. Och i välja te och i det. Kom, ropa till god och tillbe. Kom, ja som du är framför god. Kom. Ja, det är för bra att börja i bön. Gå, tack för att vi kan samlas som teater ikväll. Tack för att vi inte pjøs over benchen for å samles som det her. Takk for at du gjør oss lovsang, og takk for at vi da finner folk inn her at ta som det her. Vi må være vi innkvært, og de som får av vittnesbord, og vi sann som løsninger. Vi må tale til omkring i kveld. Sikne samvære nattene, og vi må skulle komme trygt til i matrøsene. Amen. Ja, vi får synge oss inn til morgen. Ja, höjla vår er. Det är välkomna att rösa dig.
vår god som vær og å komma skall. Du der kongur, du svärdur, fuck ut nøy fyrir tær. Høyla vår god som vær og å komma skall. Du der kongur, du svärdur, fuck ut nøy fyrir tær. Høyla ditt navn om atla gjør, rett og skjer av tæt du hever gjørst. Og vi nøye sørst og til ditt folk. Høyla vår god tu, høyla vår god tu. Høyla vår god som vær og å komma skall. Du der kongur, du svärdur, fuck ut nøy fyrir tær. Høylagt ditt navn om atla gjør, rett og skjer alt tæt du hever gjørst. Og vi nøye sørst og til ditt folk. Høyla vår god tu, høyla vår god tu. At signing God læra til høyre tær. At kraft og visdom tøy. At signing God læra til høyre tær. At kraft og visdom tøy. Høyla ditt navn om atla gjør, rett og skjer alt tæt du hever gjørst. Og vi nøye sørst og til ditt folk. Høyla vår god tu, høyla vår god tu. Navn om atla gjør, rett og skjer alt tæt du hever gjørst. Og vi nøye sørst og til ditt folk. Høyla vår god tu, høyla vår god tu. Yes, så får jeg synge en sang, er en vittnesbørende komme. Og så synge ha ting til inn. Ting tøyn, avveldes kongur mun. Gjør og hev og himmel, alt skapt av tær. Ting tøyn, avveldes kongur mun. Tu min frels og klektur, og et verndar sjå så trygg. Vid nu tillbya till for Jesus. Första knä ska böjas fyra tär. Vid nu tillbya till for Jesus. Ungen som du, nej ungen som du. Ting tøyn, avveldes kongur mun. Gjør og hev og himmel, alt skapt av tær. Ting tøyn, avveldes kongur mun. Tu min frels og klektur, og et verndar sjå så sykt. Vi
nu tillbya till för Jesus. Första knä ska böjas fyra tär. Vi nu tillbya till för Jesus. Ungen som du, nej ungen som du. Så kommer Casey av vittnesbord och så kommer Jägar Marsten. Hej dit. Jag heter Kessia och är nu jag kommer. För jag börjar vi att fortälla sin tro om Fiskus jag blev frälst. Och jag blev frälst som småjänta. Minns inte själva när, men minns bara mamma och pappa generellt högt upp i att jag och syskon kommer skulle vidare för Jesus färd och ta emot honom. Och minns alla väl ett vers, eller två vers som mamma hon fick och kunna lära från oss att stand i Rombranden kapitel 8 och vers 38 och 39. Du är visrui att kvärse dig eller liv, kvärse enklar eller herradöme, kvärse det som nu eller det som komma skall eller makter, kvärse tua, djupa eller näka anna och skatter ska få skilt okkom från kärleka Guds och Kristi Jesus Herre okkar. Och jag huxar i sin rum här, hur så stor kärleka Guds och hur så lite vi faktiskt har uppe på det. Hej, hörde vi? Super. Okej. Och en kapitel som jag också ser en om i samband med att Guds kärleka och Guds stora han är Hoseas kapitel 11. Kvar Hoseas är en profeter som Israels folk och i dessa kapitlen så är det Gud som talar. Och han talar om Israel som sin son som heter Efraim eller kallar han Efraim. Och han fortäller först om, eller jag läser det och förklarar det. Först versen i standa. Då Israel var ungur, var han med käror, och ur Egyptalandet kallar i son min. Men dess mera och röpte i rätt tajmon, dess långa borster i det färden. De offrar till ballaner och bränna röjelse för en uskörande mynden. Han lyser Israel som sitt barn, som han är pappen tja, och säger att ta Israel, han tog Israel ur Egyptalandet och räddade han ur träldomen. Ta tillbåda han och det var trofast mot honom och tro på han. Men nu att de kom in i lova landet så offrade helt till ballaner och har vräka god. Och det är liksom i överskriften till den kapitlen är Jersala Guds mot din frafallna Israel. Och så långt så ständer och tog var det är och lärde Efraim att gänga och tog det i armarna. Men det dog inte skyldiga att det grötte det. Så han lyste ham som lilla son som han lärde att gänga och han uppträdde han och kände det som vi gör att han gjorde dem föje och än så väljer att vräka han. Så vi läser om liksom hans färg kärlek att han är som en pappa för oss.
och så läser vi vidare att han när vi tar i vers 8, det är det som säljer huxar om, att han har lust liksom gosse eller liksom räk han så säger han. Gosse kan ni helst släppa det här Efraim. Låta det färra ursel. Gosse kan ni geva där upp som atma och göra vitt som Sebugim. Sebugim och atma var två bojer som lukar som Sodoma och Gomorra blev utslättade. Och säger han, hjärsta vände sig ui mer, och man tycker så syndigt här som näkrande ui. Jeg lät det ikke kjenne alla brennande vreimøyna. Jeg øyer ikke opp at det er Efraim. Du er god og ikke menneske. Jeg teiler jeg mitt i mer. Jeg kommer ikke i gløyande vrei. Så vi leser her, er ikke alt som vi det skilt, eller vi leser om gosse Ursel vreka god og sviger han. Og vi kjenner i søvn om Ursel at det bygde en godkolv og det offra til balene. Og lykka altså vis god så skyldig nøy mot Simon. Og det samme hender tar vi han offra sånn for okkom. Du vet det rødt sin der. Og vi tar ødel som så offra til avgodar. Eller vi tar sett andre ting fram om god. Eller noe så som er som i kjåpeisen. Jeg vil ikke alltid ha god fremst i løgnen. Og jeg slett ikke gjørs meg fortjenta til han kærlegan som han vis meg. Og lykkevel så valgte han at sende sånn sin eneste sånn, at dødja for meg. Altså det eneste som nærkende i livet var fullkomne og perfekt. Det eneste som kunne gjøre det offre, valgte å gjøre det, og dødja for okra sinti. Det som vi leser i Johannes 3:16, at du så elsker god heimen, at han gav sånn sin nærmere, for hvert han som tror han ikke skal fortapes, men har avslut. Så jeg vil bare vimme at jeg kunne nære inn her som ikke de måtte gode, eller ikke tror på Jesus, eller ivast. At de skulle få ta seg de kunne ta seg med, eller omkring som sitter her oppe, eller omkring med mann, eller vinkene som de vet er kikkende. For ta seg vidt ham og få et avgjørst. Det stender at Jesus kommer etter henne før, og vi vet ikke når det er. Så vi må bare ta som han, og vet om han innklarer matter. Og håper at vi får sånn ikke som mulig. Ja. Amen. God kveld. Nu hører jeg det med. Ja. Jeg glemte å ta Bibelen med, så det blir gjennom telefonene. Og medan jeg forklarer sin så kunne de bli opp av Rombrevet, kapittel 4. Og jeg atler at utenom til at jeg er frelst og kjentere, og at det kommer fra en særlig perspektiv av den og atna i bygging i Beneser. Så jeg vil sagt at det, ja, som fra til minnes så har vi alltid tro på Jesus og frelstor. Så jeg finner ikke noen ting som er annerledes. Og vi tar som det i en kvart Arlen og Kesja at mine forsvedere tar komme ur Grønlandet og er føringer. Så her er mentene og andre perspektiv som kommer inn, og så er det som tjekker opp for meg at når bygging i Ebenezer, og den kom jo hjemme med kjønn. Og om det her blir oppe av Rombrev kapittel 4, så kommer vi fære til vers 4. Tann og virkar, honom vil lønnen lokna, ikke av nage, men som neka han øyer og. Men tann og ikke virkar, men tror av han som gjør hin er ugodlige rattvisan, honom vil trikk hans herra lokna til rattvise. Såleis prysar øysne David til menneska salt, som god tilroknar rattvise utan versk. Sæl tei som misbrotner i fyrtjiven og syndnar fjaldar tja. Og jeg har korsen haft den ned bådskapen for dem som jeg har bibeltummer for det. Og Paul til dem som sitter nere, så han har hørt alt det før.
Men jeg sa han seg i telefonen, så da må forgjenga. Så jeg forklarer til Taimon at åren er skiltet her at det var av trygg og nøye. Så jeg har et øyligt strøyn inni meg selv. Jeg måtte alltid leve opp til det. Jeg måtte leve opp til det. Jeg måtte være en tryggvande med over, og jeg skulle klare, jeg skulle oppføre meg. Så skulle det være noe gøyere til det. Hver vi fall, så ble jeg mer og mer møtfallen. Og det har jo til å snedje effektene at ta og det ikke kjekk så vel som så gjør det automatisk at jeg selv gjør det verre. Så tar jeg for og glid, så får jeg langt og glid. Stein 4 at jeg rønte at tog meg sjåen opp, og så ganger igjen. Det klarer jeg tyvärr ikke. Og så blir jeg ganger, og så blir jeg at lære til at det er trygg, og at jeg kan kvile i frelsene. Og kvile at det gjør og sånt, at så slipper det pressen og så kan jeg leva til at trunna som gjør utan at det tinger meg snakk, og høyde gjør ikke for gang. Og det er også alltid for at Gamla testamentet og Nya testamentet har vært loven, og Nya testamentet så kom Kristus og gjør det alt med trostad og ikke at Gamla testamentet at det var på samme måte lukka galtande som det er det, og det er det. Men jeg er ikke skilt til at i Gamla testamentet er det på samme måte at det er det øysene rettforskjørt av trygg. Så vi midtfæra til Salm 32 og minnes til det verset som vi akkurat har lese. Da stod det i Rombrevet kapittel 4 Sælur er han som finner sinnsyn og fjalltar. Her stender Sælur er det vers 2. Det er David som skriver. Og det er det som Paulus i Rombrevet sier til. Salmer 32, vers 2. Sælur er han mævor, og i Herren ikke tilraknar misgjør, og som ikke hever svik enda sinne. Og jeg skulle ikke vers 8. Det sanger et David. Sælur er han, og jeg finner misbrott så et fyrirkjøve, og sinnsyn og fjalda. Da jeg fengt det her, da var det som klikk. Da skilte jeg at det er Kristus som gjør alt. Det er ikke jeg som skal gjøre det. Og jeg fikk så mynden av at ta i synda ta i tjekk ned med det gode, og rundt det være, den gode tryggvande med skulle være, så tjekk ned en brekko, og så tar jeg dagt, så får Rutland for om han, så enda jeg får nyrjatt, og så måtte jeg omater ned. Men da jeg så fikk hette skilja, at ta i snavveie, så først Rutland, så dagt det, men jeg ble tår oppater, og jeg slapp genga vågjere fra at du ser meg stedet som er dagt. Så jeg får ikke ned bottenen, skulle alt oppater. Jeg kom her til, ser her, kom helt, snave, så er Kristus her og hadde anten litt meg opp, og jeg genga vågjere fra samme stedet. Og det er alt mulig sånn jeg tror at jeg strøys ølen jeg for sint, strøys jeg for at skulle leve opp til ting. Og jeg ser lagt mest til nå, da jeg blir en stund eldre, at det er ikke å leve opp til det dags samfunnet, og er andalige. Men bøn og at lese, da skjer man så godt kottene, og man får styrkene til at tålen strøye, og komme mål, da man kommer mål. Vi har høylig andan om Kristus som frelser. Ja, takk for det, det er bare. Vi får synge Sindmor, og vi får tale. For å begynne vi av et eller hjerte alltid. Det var kommer å stå til knopp. Hjärsta
vi allar mine så allt som i mer vi lovat her av ögon hjärta vi allar mine så allt som i mer vi lovat her du är mer än allt som mina källor och i där mitt hjärta flyter iver av tacksamhet till tog du är mer än allt som mina källor och i där mitt hjärta flyter iver av tacksamhet till tog av ödlån hjärta vi allar mine sa allt som i mer vi lovat här av ödlån hjärta vi allar mine sa allt som i mer vi lovat här. Yes. Vi måste ta in någon. Bassen kommer skjut. Jag vet inte om jag har någon timmer tänder en mikrofon att träta till dig nu. Vi måtte tøy noen god og jobba vel så skatt i heimen. Du rørste menneska, du gast ut liv, du er skaparen, og gjør i dag jeg vil god. Heilag er du navn. Du skapar värsten ungas liv av god du ödlom valtar vi tog någon hånd om kvölige i öteståndskilt vi gör i dag vi är god har lagt er du namn kongarna konkur införste hins störste Herrarna Herre, du är allt som är. Kväll skall vi öktas, ta skaparen frälsaren, när ni med sorg. Du skapar världen ungas liv och god, du ödlom valtar, och du någon hånd om kvölige i öteståndskilt vi gör i dag vi är god heilag er du namn kongarna konkur införste hins störste herrarna herre du är allt som är kväll skall det öktas vad skaparen frälsaren när ni med sorg har lagt er till ett namn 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 kongarna konkur införste hins störste herrarna herre du är allt som är kväll skall vi öktas ta skaparen frälsaren när ni med sorg när ni med sorg Jag syns att en träktaren Ingvar kommer. Det här?
det her. Og tøyne hånd og jeg vil lyfte mer givet, brent og hjärsta mot. Det tøyn given der av hjärsta, øyna tøyn og meg nå, kalla vårt utna. Jo er i øyna tøyn gjemmer god, tøyn anda og sannløyka hør mot rå. Would you belong to at känna till din god lite händer och en sång. Jag synger till tøyn min kong och du vars. Men lunches efter att älska till och det är tøyn. Det her og tøyne hand og jeg vil lyfte mer givet, brent og hjärsta mot. Det tøyn given der av hjärsta, øyna tøyn og meg nå, kalla vårt uppa. Nu er i øyna tøyn gjemmer god, tøyn anda og sannløyka hør mot ro. Would you belong to at känna till din god lite händer och en sång. Jag synger till tøyn min kong och du vars. Men lunches efter att älska till och det är tøyn. Just väl, Ingvar. Ja, god kvöld. Ja, god kvöld. Hugsa jeg for å dele noen tankar ur noen ting som jeg har tått som fyrr, men ikke til ung folk, og kanskje det sånt underligt att ta detta fram till ung folk, da jeg hugsa om hva du i færre deler vet ikke om, men hva jeg nevnte det her, vi vet alderen når Herren kommer atter. Og jeg kunne godt hugsa meg tås om dette, ta i Herren kommer atter. Og kanskje tar man unger, så hugsa man ikke av samme hatt om dette at Herren kommer atter. Og kanskje tar man blir eldre, så blir man kanskje mer trøtter gjøkken løyve, og tar man så helt gammal, så hugsa man i håp han kommer atter, og han skal gjøkken til løying av dødja. Men det er alltid oppfriskende og godt å hugsa om ta i Herren kommer atter. Det er trekelig områdende at vi tar okkar virskifter i ordan, da Herren kommer atter, men det er områdende alltid at hugsa om og gledast over at han kjøtt for å komme. Jeg har ongan ivo om at tid som er ung, tid har nekvar atlaner liggande for framman. Men etter visst, alle disse atlaner kunne gå kvarve etter en ekna brøy. Det kan være vekk, til Herren kan være kommet atter åren, alle disse atlaner henta. Vi leser nekva i skriftene, særlig at han kommer sammen til breibråding, så minnes vi ofta hette at Jesus kom ned til gjerras. Det var så god, ble menneske, han gjørst holdt, og han ble lyker okkon. Og så levde han her nere, og så døg han,
som et menneske, og ta som god eisne, men vi søtter i skriften at han dør, og vi søtter et menneske dødja og jokkara sted, altså han fullkomne mæveren, altså det er god som dør fyrir okkon. Men vi hoksa ofte om at god teker holdt og bliver en så vidt. Og det som jeg at ta som kvöld er hetta, og dreia nekra tankar om, er hetta at vi skulle blive som han, og gossi er så til. Og som jeg har vi hokta etter her, så kommer jo mer hetta at herrans atterkomma, og när kan dette henta, og sjåan det vet jeg ikke når det kan henta, jeg vet det kan henta när som helst, men jeg kan ikke sige her när det får henta. Men jeg kunne også mer tidligere tro skriftbrot fram, som tåsa om hva vi får henta, altså ta ut for henta, og hva lyfte bor ui snær. Og jeg får taka det fram så som de er oppenbera i skriftene, det er altså ut til rettjefelget de koma. Og jeg tykker det er nok så avverst, du gosser til å være for meg, at lise hetta suttja gosser god, og Jesus oppenberar at synder først, og så tar vi det meira bygven jøkken tøyina, så kunne vi lukkes å få meira vita, og så kommer spurningar, og så får vi meira vita, og så kommer vi legge etter meir saman, og skilja meir om hva for det henta. Så det første brotet som jeg ønsker at jeg skulle slå opp på, hvis det var Bibelen av Vittikon, det er Johannes 14, og vers 1-3. Og dette er det første brotet av Trimon. Og dette er lyftet som Jesus gjev sin lærersvein, og nå tar jeg tøyen for å genga til at Jesus fer av hongt opp på Golgata 3, for tæra synder, og så vet han, og han begynner å oppenbera det for dem, at han skal færa til himmels. Og i tøylikke så heter menneskeslig at man føler at nå er en skillnar blevet, nå godfæren, eller Kristus som er vi, og nå er han færst. Og vi skal ikke komme for en 18 år, gosse for det å være. Da han tåser om at han skal komme atter, sjølvande, som tøyen leier, så dødja nøkker, men i tarra hoksa nu feran, og han får komme atter. Og han sier dette i kapittel 14 av Johannes, og vers 1, han sier, «Hjärsta tykkar øttest ikkje, tid tryggva av god, tryggvi av med vi. Og i huset færsmunds er nekver bostær, vær det ikke så hei sagt det kun til. Så jeg fær borster er gjerra til konstatlig reier, og ta jeg færen borster og har gjørst til konstatlig reier, kom i atter at teka til kun tilmoen, så eisen tid skulle være her som er ære. Det vil si heter et lyfte som han gjever sine lærersveinon, han gjever det, men ikke tøyene akkurat nær det for henta, men hetta for han gjerra. Han får komme atter etter mot. Men først sier han, jeg fær først borster, og jeg fær gjerra til kun bostær til reier. Og samstånd som han forteller til, så forteller han eisne at her er bostær. Altså, er bostær. Altså han får gjerra time om bostær til reier, men i huset fær som er mennesker bostær. Det vil si at her åpenbart bostær til andre eisne. Nå har vi vært gjøkt noen et vel, og en av de tingene som folk har tås som er bostærtråd. Vi får ha bostærtråd i fargen. Og i himmelen vil ikke bostærtråd. Omgantøy. Du bist ikke at boja ved at teka mot Jesus, til at du kan huske, kanskje at det ikke er plass for mer. Det er omgantøy bostærtråd, men det er en løta hver det er livet. Det er herfra og her til, og det er han giv i okken, og vi vet at tantøyen kan være nær som helst. Men han nevner dette i huset fær som er en ekver bostærer, og han tar seg dette i nutøy, til at det er her, og han fer her at gjøre ære bostærer til okken. Og så også er beina vi hver bostær er det som er i her. Jeg vet at skriften tåser om enklar, skriften tåser om kerurbar, skriften tåser om serafar, det vil si verer, antallige verer, og han nevner det i Jesu trim om balken og eisen til skriftene. Og skriften tåser eisen om folk i gamla testamentet som kommer til trygg, og som så er ferden heim til Herren. Og jeg også at de byggva og har som bostad av noen. Her byggva de. Men nu får han gjøre bostad til noen andre, det vil si til okkon. Han sier, jeg får gjøre tikkon en bostad til reier, og han sier dette til tikkon, så tåser han vis sine lærersveinar først og fremst. Men han tåser sindre og i framtid til at vi vet at hese lærersveinar herfra kommer mer folk til å bli pastor av tog som hese lærersveinar er pastor av. Og vi vet at da vi kommer til Apostlasøvna kapittel 2, da sitter lærersveinerne og noen andre som har fylst ved Jesus i kjøkken løyve som Jesus levde i å gjøre, og til bia. Og medan til bia så fetter hele anden av det,
og det stender at de får ut, og de tåser jo imiskun tungomalon, altså det vil si imiskun dialekton, og de falskene som hørte hørte de prysa gode av søgnon egna male. Og det gjør det til at de får hoksa hva betyr hetta. Hese falskene som stod og prysa i gode, de tåsa ikke naturliga tarra mal til dem som hørte. Og de får det spyrja hva hetta for neka. Og ta stendet det Peter, han stod fram og han tåsar ta, og så tåsar han en mal som det skiljas, det vil si felaksmal. Og ta forteller han teimen om Jesus Kristus, og hva han har gjort for det, hvordan han levde å gjøre, og hvordan han døde i tarra sted. Og han sier hetta, og hette det avhaverta som alltid da meg vel å tenke fram, til hette ekvile trøstand for meg. Han sier hette kapittel 2 av Apostlasøn i vers 23. Han sier hette han, som etter fyrskipan rai Guds, og fyrvitten hans var svitjen, altså det vil si at Gud visste det for å hente, han var svitjen, og så sier han hvor sveik han sier, han dro på tid, så det vil si han peikar av hese folkene som lusta. Han dro på tid, krossfest i han vid hånden lovløysinga, og lovløysinga til menes vi til romverjane som var brukte til å drepa Jesus. Men Peter sier, han dro på tid, og han peikar, han nevner hese folkene som stand her og høyran, og til de som røpte da Jesus ble offret til å bli frikjenter av kongen, og han sier, jeg finner jo skilt ved honom, ta røpte det krossfestan. Det var Jesu folkene. Og nå standa de, og de får gledebåskap. Han dro på tid, og det stender at det sker det i hjertet. Og i vers 41-42 her stender hetta, de som nå tok vi år i hans av vårt døft. Det vil si, Jesu folkene som hadde vært vid til å dripe Jesus, de kom til trygg, og de var døpt, og den dagen løttes det treet okkurs 3000 salter. Det vil si, 3000 folk kom til trygg. Og så stender det at de helt trolig fast, vi lærer apostlene, og vi samfunnet, vi breibrådningsene og bønnene. Det vil si at da Jesus sier til at han fer til himmelen, så gjør en bostad til reier, så taler han sier til bostad her, og til for de som levde i Gamla testamentet, og anklar, og verer, og serafar, og kururpar. Men nu for han gjør tikkun, han tås av visar 12 apostlene, og de som fylltjast honom, lærersveinene, og nu kommer det til de, og så de som kommer til trygg, som vi suttje og i apostlasøvne, de som krossfester Jesus, det vil si de som hadde vært fortjent hans herre, og så taler dette eisen til okkon oppi tøyina, til okkara tøy. Det vil si han tåser om at nu skal en bostad til himmelen fire et nytt folkeslag, det vil si apostlene, og så de første som kommer til trygg, det hesen henta grunden, og det hesen som dro på Jesus, og så alt som kommet til trygg opp til og i det. Det vil si han bygger neka til okkon av byggvui, til en nødja rasa. Det vil si henda rasan som byrja i ta, det vil si samkomma Kristus her. Det skulle komme av byggva og i hesson bostaden. Og her ikke diskriminasjon av noe som helst land. Det er veldig vekkert å suttja at det just de som var i hans futjendar, som kanskje grunden i Øtland, de første tryggvand i 18 apostlene, de som hadde røpt krossfest. At det gjever mer enn utrolig trøst. Og jeg vanlig at det gjever til henne trøst eisen til å huske om dette at vi vet i hjertan hva vi har huske om okkar herre frelsere. Vi vet i hjertan hva vi har sagt. Vi vet i hjertan hva vi har spottet. Vi vet i hjertan hva vi har gjort. Jeg har ikke stedet røpt krossfest. Men det gjør de her ser. De blir frelst der. De blir frelst. Nå, det kan gå for hvis jeg levde ta, så jeg eisen stedet røpt krossfest. Aller helst. Men det eisen vogn for tog som så lengt ut. Du parster av sånn nødja plassen. Og så sier han hetta, jeg skal komme atter og teka tikkun til moin. Og hetta byrja i langt ta at han byrjar at gjøre hessa bostad til reier, at henta bostad til reier. Og jeg kan huske at det kunne hent på en veien at han kom atter, men han kom ikke atter på en veien. Nekvo er gintjen. Og videre her i det, 2000 år 18 år at Jesus levde, og vi boje enn. Etter at det er byggningen som han bygger til åkken skal være livet. Etter at det hentet samkommer som videre parstre i Lio, inntil den sørste løtene kommer. Og jeg husker om hentet tanken, hver han kommet til? Hver vi kommet til i forhold til at hvis vi husker om samkommene som en bygning, altså det vil si at vi steinene, vi kom for på i grunnene, som kanskje hisse bandittene som røpte krossfest. Vi kanskje kom opp i og hatt, kanskje vi av tætjen og nå,
Kanske det bara riggasen, det sista pettiga det som kanske är skorsteinen hvis man kan bruka sig myntna. Jag tycker det är några skorsteiner där. Allt är grönorska hvis det näka. Men vi det är ju en helt annan stöje. Byggningen kanske lever, han kanske lever i kvalt. Och tror det så där område av att ha och vi-skift i ordan. Men eisen är detta en stor tröst för mig att huxa om att han kommer kött. Att jag går hem. Och så säger han detta, så eisen tid skulle vara här som är. Det vill säga att vi skulle alltid vara samma vid Herren. Det vill säga vi som är lust som broren och han som brudgomaren, vi skulle inte komma att vara samman. Och hessen texten i Johannes 14, han greiner inte ner i smalutnar över allt det små och tingene, men hetta för att hända, säger han. Och hetta är lukka som det överordnade. En man som jag var näcksamma vid, jag var yngre, första 20 jag var kom till Trygg, och han var en äldre man långt att ta. Han är färdig hem till Herren nu, och han plattade säga med att han tog sig om Jesus att det kom, och han blev så rätt spetter. Och tar var han längt upp i fjärsen, och han plattade säga att jag vant i att han vill kött, säger han. Jag vant i att han kommer efter halvt kött. Och så säger han, helt säkert, jag vant i att han kommer efter Arne Dodge, säger han. Och så lyckas han stäcka och säger, nej, kanske inte, jag vet inte, men Gustav har 2 dårs, säger han så. Och är nu färd på Maltrus. Och jag kan se det samma vid tyckon. Jag vant i att han kommer efter halvt kött. Och så kan han säga, Arne Dodge, men kanske inte, men Gustav har 2 dårs. Och så skulle vi leva ett liv spänt och i att boja till han kommer efter. Han kan komma när som helst, han kan komma i kväll. Och han kan komma när som helst. Han kan ens komma om 1000 år. Det är inte som hindrar här som. Vi skulle alltid vara klar till komma och han säger. Den nästa pekte som jag vill gärna gripa fram är i Thessalonikbrevet, första Thessalonikbrevet kapitel 4. Nu vet jag inte vad tog jag har, men om jag skulle inte huxa om det, så jag huxar inte om det. Men jag hittar till tikkon och suttjen är typiskt huxa om det, så ska jag röna stäcka ta. Så första Thessalonikbrevet kapitel 4 är det nästa pekte som tåsar om heter vi kommande när han ska komma. Och vers 13 till 18. Och här är då avvers till Thessalonika har Paulus värre. Och han har väl lärt dig om att det kom Kristus här. Och det blev ödläggligt glad och spänt. Men så hände det att han från sted och så gänger en tog och nu dodger han några av heimen som kommer till Trygg. Och så begynner hinna att skriva sig i nacken och säga, vad händer nu vid heimen? Han kom ikke ordentlig døy. Og underligt, dette hender ennå i det. Jeg har vært inne i en stambølge og i Venezuela, og jeg kjenner flere trobar som har vært i akkurat samme støve. Hver i hessen spurningen alltid kommer opp til Taimon som høyre evangeliet for første ferie. Det blir reelle glede, og det er som kom og kristser, og så ganger en tog, og nå dødger han nøkker, og så får det også hver ved Taimon. Og det er det som hessen teksten handler om, og Paulus røyner greina noen ting opp her. Ikke det iverordene som vi så i Johannes 14, men nu får han ned noen smålåter, og det dreier seg om hvordan vi taimon og hvordan vi okkon som en liva, hvordan vi er forholdene. Og her sier han i 4. kapitlet i 1. Thessalonikbrev, og vers 13 til 18. Her sier han dette, men vi vil ikke brøre at det skulle være overvidende om hvordan vi taimon og sauna det vil si at de som deg, at de som tryggvante, de som sauna det vil omtales som de bare sova, til de bare vakna etter å være sammen med honom. Han sier som sauna for at de skulle ikke syrja om henne og i ånka vån eia. Så satt som vi tryggva at Jesus døg og reis opp atter, så skal God eisne ved Jesus leia de som sauna fram sammen med honom. Tui hetta sier vi tikkun vi år i Herrans avid i liva, som er etter til koma hans skulle alls ikke komme undan taimon i sauna Herren skal sjølver komme ned av himmelen ved veldesråpe, ved rødt iverangelsens og luregods, og de som de i Kristus skulle røys opp fest. Så igjen skulle vi i liva, som etter være rikt bort i skoen og sammen vid heimon, a møte Herren i luftene, og så skulle vi alltid være sammen vid Herren, trøste tak for annan vid heson åren. Herfra nere i smalodene om noen ting som får henta, og i forhold til de som deg og de som livande, ta i han kommer atter, altså kronologien, gosse ver mannagången ta. Og han drev punkt fram her. Han sier først dette, at Herren skal sjølver komme ned av himmelen. Altså det vil si, han får til himmels, og nå kommer han sjølver ned etter. Nå han lever av 4 kan hente bostein, eller hese bosteir. Husker om en bostad, tar jeg si dette, tror jeg at vi er en samkomma, alt som tryggvande, så til en bostad, vi kunne se om det husker om det som vi vilja. Men i Apostelsøvne kapitel 1, her sykja vi at ta Jesus fer til himmels, ta standa nekker menn
Nekker enklar og tåsa vi apostlarna og ser vi der han kommer atter av samme hatt. Og for man har hittet til tog så får han fra oljefjallen, og det vers i Zakarias 14 og vers 4 som sier at han skal komme ned fra oljefjallet og han skal berge for sitt folk. Han skal berges for tar rattende. Men akkurat han parstren ikke den parstren som han snakker om her i Thessalonikbrevene. De hadde noe som han får gjøre 18 år. Det som han tåser om her i Thessalonikbrevene at han skal komme ned i luftene og han skal kalla sønne opp til sønne. Da han kommer ned av hjørnet til skjettene etter. Derfor er det ikke å tåse om det, men dette tåse om da i samkommet kommer å fara opp til han. Han nevner dette at da han kommer ned i luftene så får han komme vid veldes råpe. Det vil si at råp for å være røpt. Han får råpe et råp som vi får høre. Og omkring luknet her ved at om du husker om en her som til dreier for å teka et land, eller teka en boi, så herren kommet og han har kringsett boien, eller utenfor en fløte, og har sett alt sånne telt opp, og så fører den hakste generalen, eller konkurren, eller hva det som leiren til herren, inn i sitt telt, ved alle sånne generalen, og han setter seg at gjøre en strategi hvordan han skal gjøre. Og herremenner alle klare utenfor i boia. Og så knappt om några timmar, eller om en dag, eller om flere dager, alt etter når de klarer, så fer tjalti opp, eller fer horen, eller heter her postri av tjalten opp, og ut kommer generalen, og han råpar. Han gjør et veldes råp. Og knappt det kommer røringrøy. Nå byrjar alt. Nå får det henta. Og dette råpet, som vi sier her i 4. Thessalonikbrevet, dette råpet skal høyrast av teimon som deg nere i hjørn, som tryggvand. De som sovna i Kristus. Og det skal høyrast av teimon som tryggvande som liva. Og så kan han si, hva er vi ødelen innom for at de høyre hatta råpe? Og det er for at det ikke, det er for at livet vujere som de ikke visste, at det tar om tar vi vera tidsen borster av vera sammen med honom. Vi som tryggvande for at høyre hatta råpe. Vi har dømer i skriften om at bare tryggvande hørte nek av himmelen, men hinn ikke hørte. For eksempel, da Jesus ble døpter, da stendte det at Gud røpte, heter sonen min, høyr han, hinn elsker som jeg har takket til. Og det synes ikke som at fjølten hørte jeg her, men det synes som at Johannes døypare har hørt det, han skilte, og han råper seitene hygglamp Guds. Og somleis, da Jesus av fjallene og blir ombrøyter, og lærersvannet, trudje lærersvannet vi innom, da har jeg der atre at jeg ser på sommerrøttene, høyr hentan min elsker, eller hesen sonen min elsker, høyr han. De som ikke var oppe av fjallene, hørte det ikke. Og somleis, hvis du kommer til Johannes 12, da Jesus rien inn i Jerusalem, og alle var sunnkje for noen, og det en løte hver onkel vil tåse ved han, og så får han tåse om at han skal dodja, og så tåser han om at han skal dodja, og han skal være dørmetter, og han sier, jeg skal dørmettast atter, og han sier, god gjemmer dørtene som jeg heier, ta i hver vitt her. Og ta høyres en rødt av himmelen, det stender i Johannes 12, vers 28 og 29, Jesus sier hetta fær dørmet navn tøyt, og så stender det, ta kom rødt av himmelen, jeg har bare dørmet her, og jeg skal atter dørmet her. Så stender hetta følge, og jeg står her, hørte til, og som søtte at det var tåran, og andre søtte at det var en angel og i tala til hans. Altså det var som jeg hørte det, som jeg hørte det ikke. Og samme hatt var det, da han for å råpe hatt å råpe, som for å høre det. De som har frelsene, de som har sett sitt av til Herren Jesus Kristus, opp til dette punktet. Opp til det punktet at det deg, de som i grøven, og de som lever, opp til dette punktet. De får høre det, henne får ikke høre det. Og faktisk taler skriften om at resten for å bortforklare det til å være akkurat annet. Kanskje tåren som er sutt her, kanskje akkurat annet. Og hva det er for å finne på å si, det vet vi ikke, men et for å være sikkert, det er for å mangle tusenvis av folk som er rikt borster. Og på en eller annen måte for å bortforklare det eisene som vi sutt i skriftene. Så her sutt vi det her røttene, men en annen rødt vil eisene at høyre, som vi eisene sutt i den samme teksten, og så stender det vi rødt iver angelsens. Og iverangelen og i skriften Mikael, han iverangelen, og han for eisne, som er høvesgeneraleren ved søgene av kongenon. Da kongren råpar vi veldesrød, så råpar hin eisne vi veldesråp enn herrer kanskje. Og
alle enklar, alle velte som loja Jesus her, for å gjøre det som de skulle gjøre og i hesten her, ta i alle fra tidsen borster. Et annet som for at ljøeisen loer gods. Det var en loer som fra ljøa, og hvis vi tidser skriftene, så sørger vi nekva lorer, for vi i oppenberingsene, så sørger vi tjei lorer, heter ikke en av teimon, så tar lorene for å være i trångtartøyene, men hette ombord tar lorene som vi sørger i Gamla testamentet, tar i falske ferest i øyemørsene, og tar i flotte seg. Så det vil si, ta i god, hvis det minnes at god han vuste seg over tabernaklen, vi en røgskutja om dagen og en eldskutja om nottena. Og god bestemmer i når det skulle flytas. Det vil si at jeg levde her så langt som hesen stølpen av røgkje eller elde var over tabernaklet, men så hendte det at han flotte seg, nå flotte han seg, så får det takka tabernaklen ned og flotte seg vi. Og når det gjør det, så blåste det i seg lurene, nå flyter vi dere, vi må fylle vi. Og det hadde imiska lurar. Og en av tingene som de gjør det, som de har av nødgjørene, det en særlig høgtøy som de har som heter lurablåstra hattøyen, som av nødgjørene, at ta i nødgjør begynner så begynner de å blåse, og de gjør det enn, de blåser når de stått av luraljå, og så kommer de til det sørste, og til et lett luraljå. Og til talljåer, ta for klokken over 12 av midnatt, akkurat som tjokken. Så det er så i måte akkurat på at det blir en nytt år, en nytt tøy. Og samme hatt ved det her, at det blir et luraljå, en nytt tøy begynner. Det vil si at samkommer, vi som tryggvande, vi vil ha tidsen bort, og vi får være ved hånden. Og at det et luraljå for å komme. Stender her, de som de skulle først røse opp. Det vil si alt som de, at han har apostlesønene 2, og til i det. Alt som de i Kristus for å røse opp ur grøvene. Og onker sier, det var en måldrog, men det vet jeg ikke om det var så leis. Men det var tidsen opp ur grøvene. Og så igjen skulle vi til livet, som etter var rikt borster og skoinon vi sammen vi taimon. Og her bruker han et underfullt år som betyr vi var ombrøyt. Altså, det vil si, de var ombrøyt, og vi var ombrøyt, og en ombrøyting for fram, og vi nu knapt ødel i et løyka, og vi skulle være vi hånden. At et år som ånge æresten er brukt i skriftene. Det er brukt en æresten, eller man finner det utenfor skriftene, og i gamle jødskon bøkron, hver ut har vi tås om Enok, jeg vet ikke om jeg minnes Enok i Bibelen, han tjekk ved gode, og så stendte det Enok, vær ikke mer. Han vekk, man vet ikke om han. Så kommer det annet at han har Enok til det en flow kommer som øyer nesten alt liv og hjørne. Enok ble spart for det, han ble vekk. Og i Bibelen stender bare at han var ikke mer, men i omkring jødiske skriften, her bruker det det samme år en ombrøyting for. Og at det er mynd på at det som hentet ikke åkken, vi har ikke bort, og en domer for å komme og gjøre. Så stender dette, og vi skulle møte honom i luftene. Samme vi tar mån som deg, Kristus, og vi skulle møte honom i luftene. Og hva hentet så? Nei, så stender ikke mer her. Dette er bare om månene med det som deg og åkken. Hvordan skal det være? Nå skal vi møte honom i himmelen, eller i luftene, og skriften leser vi så om nega som forhentet til hever nega vi domstol Kristus er. Det vil si at vi alt som tryggvannet skulle standa for hans domstol og få løn. Ikke dømt, men få løn for versk okkara som vi tar gjørst i Kristus. Det er underfullt derfor. Og i sånne løt jo at mange av tikkene for å få omykje løn. Og andre okker for å kanskje få sinter. For vi vet slett ikke hvordan det er. Det er ikke alltid det som man helter. Det er ikke alltid taleren som får det største lønna. Han er kanskje langt å finne han her. Det er kanskje han som er bygge, han som er gjort hett og hatta, og vil parster av hva Gud vil gjøre til liv. Han får løn. Og så stender jeg sånne skriftene, og jeg kan ikke ordentlig forklare det. Vi får gjøre løn atter til han, så jeg er ikke ordentlig klar over hva poenget er, utan til at vi får ha glede ved å gjøre det til brukkommen, han som vi elsker, at vi gjør løn atter. Det er 3 skriftbrott som vi får hitte etter, og jeg håper vi har lyst nummer 2. Det tåser ikke så nek om mannagången her, men det tåser om hva for det være. Og det hitter vi etter 1. Korintiabrev, kapittel 15, og vi leser fra vers 12 til 8. Her stender dette, men det sier brød at holdt og blå kan ikke arva rydtjegodt, så jeg helter arva forgengelig og forgengelig. Jeg sier til kun løndamal, vi skulle ødel sovna, men vi skulle ikke ødel sovna, men vi skulle ødel ombrøydast.
og ta i einen nu, i einen egna brakte. Vi hins seinasta lour, louren skal joa, og henne deie skulle ryse opp, og forgångslet, og vi skulle ombrøydast. Så hetta forgångsliga må letas ui, og forgångslet, og hetta deilige må letas ui, og deilig leika. Ta hetta forgångsliga hef letas ui, og forgångsliga, og hetta deilige hef letas ui, og deilig leika, ta gonger åri ut som skriver deien oppsvölder og i sikre. Deien hver syrtøyn, deie hver brottertøyn. Brotter deians synden og kraftsynderne loven, men gode ver takk som gjever okkon syren vi Herre okkar Jesus Kristi. Ver til faster elskar i brødremoinen, og vikjelir, alt og rujtjer i verskje Herrans. Tid vita jo at arbeid tikkar ikkje til åndsjes og i Herranon. Og her tåser han ikkje nekv om forholdet mittelen til som sauna og til som livande, men han får lukket til å si, hva fer virkelig henta? Hva fer to av vera, da vi var brøtt såleis? Og det første som suttjer til at dette blir brøtt ekvile kjøtt, altså ta i det henter. Han tåser om i en egna brakte, og ofta helt i dette vært et egna blinkje, da man blinkar, og så får det henta. Men til nekskjøderen hatta, året som er brukt et år som har et eller annet samband via atomer, så dette er helt en øren støye, og en kan si dette vi egna, dette vi tar i du sarsnega, du hikker etter en ståle, og fra til eiablitt at du sarsnega som du kjenner og veit navnet av, og gjerne tjatar gjeve navnet til det. Det er så kjøtt, og så kjøtt for at det henta til okkon. Eisne nevner han henta seinaste luren, og til den samme luren, altså det vil si luren som vi er av nudjarnom, den sørste ljøet til nudjarnom, en nudjtøy, nega nytt for det henta. Den luren eiter Tekia Gedola, som er den store lurarblåstren, nega nytt for det henta, et nytt tøyerska, det passer vi til som han nevnte i 1. Thessalonika-brev i eisne. Og så tar han om hvor hetta må være så, og hvor hetta lika må brøytas, det som er forgångslet, det vil si hetta som døys, som er at det er minne dagen til å liva lunsje. Du begynner å dodja at han dagen var føtter, så dodja vi. Vi begynner spekliga at dodja, cellene forfæras og så framveis. Hetta forgångslet må brøytas vi nega som ikke er forgångslet, nega som kan liva i alle av. Tøyser han hetta må henta. Og så begynner han å løse sinter, eller vi kunne huksa sinter om hessa naturerna og hessa dårdarlikam som vi får få. Og årsøkjen til at jeg halte av å verste huksa om hetta, til at hvis du er for inn til en lakna og skulle finne, eller la meg helst si, hvis jeg skulle for inn til en lakna og finne en ansiktsoperasjon, jeg skal fikse anledning, eller skal minka nøsene tjammar og få påsene vekk og få sånne botex og alt det her. Så er jeg sjåvand spurt lakna, hvordan fer jeg suttje ut? Så jeg har hvordan fer jeg suttje ut? Og samme haft hetta at han spurninger som vi har. Vi vet hvordan Kristus er ut, og han kom til gjøre være som vi, men nu skulle vi være som han. Hvordan fer jeg suttje ut? Hvordan fer du suttje ut? Og det suttje vi her. Det første oforgångslet. 6 punkter. Det første oforgångslet. Jeg vet at man tar ikke livet lunsje for å skilje hette, og jeg vet at tid skilje at eisne, at tid eldast. Det skal ikke eldast mer, oforgångslet. Durdargjørst, sier han eisne. Og jeg vet ikke hvordan vi kunne vite akkurat hvordan vi først ikke ut av det durdargjørt, men vi har bare et døm i skriften i en person som er durdargjørt og som levde i 18 år, som vi så eller har forklaringer av i skriften, og det er Jesus Kristus sjølver. Og det er ofte ringt å vite akkurat hva av honom verda som lukket som lustian som durdargjørtan, og hva lustian som bare at han var god. Det er ofte ringt til å si, men vi får nøkkelunta og i tandur som vi så Jesus Kristus. Og et sånn vi at når Jesus er oppreisen, det er at han er allikevel en person som kan nemast vi. Vi sånn til at Maria, hun vil nema vi han. Han sier halt ikke ui mer, sier han. Så han kunne haltas du i. Han kunde visa seg knappligane og kvarva. Vi sånn at han fer til Emmaus. Han viser seg knappligane, og så kvarver han efter hoksa der å kunne gjøre det her. Han gikk og lasta dyr. Det er last, og han kunne stadigvæk gjenke inn her. Og så kunne han eta i sted. Som er deiligt. Jeg husker ofte i det her, for jeg har ångat til eta i himmelen. Han hadde fisk, jeg har ikke noe fisk i her hjørnet. Men lukka meg ikke, fisk er alltid godt. Men som fører kunne jeg godt huske meg også anna ångat i. Men man kan eta når man kommer til himmel. Så gosser så ikke vet at Jesus kan det. Husker det ikke hvor spennende livet for å være. Likam for her var en oppreisende med, og han brukar det her året dunamis, som er dette som tar Jesus til å reise opp på grøvene. Vi får ha en oppreisende med,
Og jeg husker øyelig ofte om en mynd, da jeg husker kraft i likamen. Jeg husker hese sterske mennene. Jeg husker ofte hese som spiller amerikansk fotball. Da jeg der hittar til bolten og så råber der, og så knallar alt sammen. Det øyelig meie i hese sterske mannen og i det eisen kvinnen som gjør det. Det en øyelig meg. Vi får en oppreisende meg som nekmaren alt det her til samans. Flere fotbollshold til samans. Antallet likam. Vi får komma at himmels likam. Hetta for å være egna til himmelen. Og hetta likam for å være og i atler av. Tid halta at tykker likam for å være i atler av nu. Det for det ikke gjør. Det var det jar at de satt her og helt at mot likam for å være i atler av. Arne det vid av, så det akkurat som jeg og til kjenne at dette likam ferspeklene. Og Arne jeg vet av, så jeg som mine foreldre og hvor veit om livet så langt. Men så las fer livet tjokk, men det for å være noe helt nytt. Spurningen som jeg lukka kan legge fram, Arne, når for dette så at henta, som jeg sier, det kan ikke hente enn, det er masse noe annet hent og Arne, og jeg har alltid brukt for noe tøy, så jeg får ikke få inne på alt det her. Jeg hadde et helt studie i seg selv, men bare ett vers, eller noe få vers, som lukkar som kunne lyse til at Jesus kan komme atter nær som helst. Hvis onkel forteller han ikke kan komme atter Arne eller nu, så skal du bruke dette verset. Ferdig Johannes evangeliet kapittel 21 og vers 20-23. Her har vi Jesus akkurat tåsa vid Peter, og etter at han at Jesus oppreistur, han har tåsa vid Peter, og han har spurt Peter trutjafnar om han elskar seg, og Peter har sværa trutjafnar atter, og så venter Peter seg i vers 20 og ser at en annan lærersveiner som Jesus elskar, og heter Johannes han tåsar om, kom attan og han som la vid brøst hansara vid kvöldmåltøyna, han som sier Herre, hvor han og sviker til. Det vil si han tåsar om Johannes. Så sier Peter hetta vid Jesus, og hetta ganske sindre av en sånn jalousi, til at bare det var øyla viktigere for Jesus, og at det var vi han ut til innere sirkelen. Og Peter lukkar som spyr, hva vi har sånn? Hva vi har sånn? Herre, hvordan for ta vera vi har sånn? Jesus har akkurat fortalt Peter, hvordan Peter for å dødja, at han er gammal, så skal han være leitur til et plass, og han skal få hendene, eller armene spjætter ut, og han lyser krossfesting, det vil si at Peter for å være krossfester, og løya martyrdian, at han åt, og søvelige sikst at det hendte vi Peter i eisne. Så spyr Peter, hva vi har sånn? Og så sier Jesus, om jeg vil, at han skal leva inntil det komme, hva kommer til at her vi fylk med her? Det vil si at hvis han er livande, tar jeg kommer etter, så er det ikke vi til å gjøre, sier han. Tøy kom etter år ut med brødrene, hæsen lærersveinen dør ikke. Og så stender dette, og Jesus har tog ikke sagt at han ikke skulle dødja, men om jeg vil at han skal leva inntil det komme, hva kommer til her vi? Altså, det vil si, og Johannes skriver dette her lengt 18, og i 90, altså det vil si 20 år 18, at templet lagt i øye, og ja, enda langer 30 år, holdt trusjer 18 av Jesus ferdig til himmels. Da skriver Johannes dette her, og inntil det her tøyene helt folk, at Jesus får komme etter åren Johannes døye, tror jeg Jesus har sagt det her, men Johannes rattar og lukka som sier at han sier det ikke, men de vant av at han får komme etter på en av veien. Det vil si at hvis jeg har sitt tryggvande tror på at Jesus kunne komme etter nær som helst, og dette var apostlene og tar som hadde innlitt og i hans tingene, hvis jeg tar tro at Jesus kunne komme etter med en Johannes døye, så kan Jesus sannelig eisen komme etter nå. Ikke behøves det hente for at Jesus skal komme etter. Og tog det så om medel i området, at vi lever til gleden, vi som er tryggvande, at vi gledest og hittar fram mot til det at han skal komme etter. Og selv om du er unger, det er det beste som kan hente for det til han kommer bare nå. Du skal nok få løn for alt det som til første gjør vi herren om hjertet rent. Lykka mye om han kommer nå eller ikke. Du så er god vi og alt det nøye. Men det beste som kan hente for når han kommer bare nå. Men om du ikke er tryggvande, så det er det ringeste som kan hente for det. Det han kan komme bare nå. Og tror det så alvarslitt. Jeg vet, han har sitt tingene i ordan og i liv i okkara. Så vi som er tryggvande, lett oss leva et liv hitjande mot himmelen, at vi ikke skal være flow da Herren kommer etter. Og glede oss til det. Og tid
som om det nækar som høyrer meg kvöld, som ikke her enn, hoksa hvordan alvarsligt at det at Herren kan komme atter nu. Må Herren signa hver enstekan, og må Herren signa til og takk for at vi kunne være vi. Takk for det, Ingvard. Ja. God år. Hade vi för att synja två sanchez rätt, och för att få dräcka. Jag synja blåa som rann först. Det är välkomna att rösta dig. Som du bär Ungdómsmøtið vær med god för det här Säger stundan till din tröno Så nu Guds mitt arna krono Hever gång det alla hässens skuld Och till nöje är större än när kontot höjt Och till nöje om vår ser mer vid mot En ofattande pris är kostar i där Gott och nöje är lov frammer Du kan stå på en frälsa med En större kärlek Han tar det dig hans väg Vill det krossens världsgudinna Lösens kronor mer att vinna Nej, du är mer Så du är rätt väg Och du nöje är större än år kontot höjt Och du nöje om poeser mer vid mot En ofattande pris Jag kastar i där God för nöje är lov tja mig Du nöje är större än vår kontator God för nöje och voicer mer vid mot En ofattande pris är Kasta i där God för nöje är lov tja mig Du lyfter mig upp om det gängst väl. Lyfter mig upp Även det gängs väl Höjre mot rå Och jag glädjer mig Dagar och natt Allt och när Kärlek vår live och Du min kärlek Du min lösande
vinden fjall og nøye fra der du kan smerra det der nær mot hjärsta mot mat mot hår mot lov allt med är offret till du är min kärlek du är min lysande du är min lojda och jag lära dig livet och du gav mig jag ville geva dig du är min lojda och jag lära dig och jag lära dig Halleluja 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 jag vill Halleluja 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 jag vill du är min kärlek du är min lysande du är min lojda och jag lära mig livet och du gav mig jag ville geva dig du är min lojda och jag lära mig och jag lära mig Ja, så det är inte bara bön. Så jag får dräcka såna. God, tack för att du var vi och ner ikväll och tack för allt det som vi har hört om det och ber om att det ska ha sett sig fast om chankron och ber om att vi må vara vittne för det nu tar vi för ut och ja, lära oss att leva ett liv för det här. Vi må sikna samverden att anna och vi och tar vi för hem här. Amen. Så är dräcka ner runt.